Sola skiner i en pytt. Skoene er halvveis knytt. Jeg fikk bråttom da de fine fargene på himmelen kom. Sjøens døsige skvulp. Att og fram. Att og fram. Og sjøfuglene så jakta i en ny liten dam. Alle inntrykket vart med. I hop med kyene så fikk meg til å le. For en herlig ro, når det bare er oss to. Sola bak skyene seg gjøyme, og tida jeg rent gløyme. Her går jeg alene, mens kveldsola på himmelen kan tegne. Sola den går ned, og først da jeg på klokka ser. Gilt å forevige øyeblikkets magi, så ofte kan deles på nettet etter en times tid.